coming. Coming. Er det brann? Vær så snill og kast ut den mannen der. Vil de være så vennlige å kaste ut den kvinnen der? Kunne dere ikke først bli enige om hvem av dere jeg skal kaste ut? For at situasjonen ikke på noen måte skal kunne misforstås. Dette er vel ikke til å misforstå? Kom nå her. Hva står det der? 13. Og hva betyr det? Ulykke. Det er jeg som bor der, men alene. Er de noe så sikre på det, Askøyeren? Åh, hva er dette for slags hotell? Jo, i annonsen står det komfortabelt, nymontert, 800 meter over havet. Ja, og hvor mange meter under enhver kritikk? Nei, det står ikke noe om. Men det er vel som hotellet flest, tenker jeg. Åh, den er låst. På innsiden. Ja, ja, da så. Nei, jeg er stengt ute, sier jeg. Hører de dårlig? Nei da, jeg hører bedre enn jeg ser ut. Men jeg må inn på værelset mitt. Eller ville kanskje jeg skal stå her ute og sove for 15 kroner natten? 15 kroner? Må være uten mat, det. Åh, de vet jo ikke hva de sier. Nei, det gjør jeg vel ikke. Men noe skal han jo si. Gjør meg ikke gal! Hva er nå dette for leven da? De må da ikke myrde, damen. Nå er det deg, kjære venn. Skal du ha en hikkas på sengkanten, kanskje? Min herre, for det første er ikke vi dus. For det annet er de ikke min venn. Og for det tredje trenger jeg ikke noen hikkas på sengkanten. All en stund jeg ikke har noen sengkant å hikkasere på. For øvrigt hører jeg ber dem ikke avbryte min nattlige diskusjon med denne kvinne. Alvorlig tilfelle. Neurotika idiotis. Hvor var det så vi var? Her ute. Nettopp. Men egentlig burde jeg vært der inne. Nei, jeg greier ikke mer. Jeg trenger søvn. Jeg må ha en sted å sove. Ja, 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 ja. Men bare ikke hos meg. Ja. Jeg skal si å finne noe til dere. Kom. Takk. Ja? Åh, har du lagt deg alt? Du har vel ikke en globoid? Jeg fikk plutselig så vondt i hodet. Stakkars deg. Skal vi se? Skulle du ha noe? Har du globoid? Ja, var det ikke det du ville ha da? Eller var det noe annet du tenkte på? Ja, jo, når du sier det så... Men det har jo alltid vært så greit å starte med den globoid-replikken når man går på aftenbesøk på fremmede hotellværelser. Eva! Så, så. Ikke så fort i svingen. Gå og legge deg. Da går jeg og legger meg. Ja, nå er det godnatt. Og takk for i aften. Men jeg skjønner så vel at det er noe fuffens i fysj. Men nå får det være nok for i kveld. Her er sol, her er luft, her er jeg. Se dem på deg, Lallala. Ja, ja, hysj, hysj. Det er ikke sikkert gjestene setter pris på sånn morgenkonsert. Dere får ikke lov å resonere meg. Pass dere selv. Hva er det de tillater dem? Jeg tillater meg i hvert fall ikke å legge en enskild mannsperson inn hos en enskild dame. Når han ikke får lov å bli liggende. Si meg, kom det en mannsperson inn til dem i natt? Å nei, det var ikke så vel. Nei, til frøken Miller. Først så viste jeg en ut, så viste jeg en inn. På gangbadet. Hva? Ja, så viste jeg hvor jeg hadde den, han der gærningen. Si meg, hvem er det de snakker om?
du store Gud, Fadersen. Nei, nå har jeg aldri gjort. God morgen, herr Winter. God morgen. Og de har sovet godt i natt. Jo, takk. Hvordan føler de dem efter nattens lille eventyr? Eventyr? Jogge, sa jeg smør. Et øyeblikk, ja. Jeg skal intet røve, herr Winter. Jeg skal være tett som en lydpotte, om jeg så må si. Men jeg forstår jo at natten har tatt på dem siden de har begynt å røke. Begynt? Ja, de fortalte jo meg i går at de ikke røkte. Jeg husker da vel det? Kom ikke og fortell meg at de husker noe som helst av det som ble gjort eller sagt i går. Jo da, det gjør jeg. Men for at jeg skal friske på deres hukommelse, kan jeg bare henånde ett ord. Bade. Hva behager? Badekarre. Hva? Sove i badekarre. Pappe, er de gift? Skal det være tilbud? Nei, jeg er ungkar og spillemann. Ja, det kan deres kone være glad for. Det er hun da også. Ja, var det ikke fordi jeg synes synd på dem, så ville jeg klage til direktøren. Klage på badekarre? Nei, på dem. På meg? Ja. Jeg som er villig til å lukke et øye til det opprørende faktum at de i natt trengte dem inn til frøken Miller. Hva er det de sier? Ja, det går ikke an å fly med frøken samme skjerm om dagen og legge beslag på frøken Millers badekar om natten. Ja, så, Poppe. Gikk du på en nytt beite, du? Men kjøte, Eva, du vet da godt at jeg er absolutt blind for frøken Mona Millers eventuelle skjerm. Ja, så. Ja, jeg merket det i går. Men i huleste heiter jeg ikke noen alminnelig punchingball heller. Hva mener du med det? Skal vi hende dem opp i dette? Nei, jeg har ikke gjort noe som kan forårsake. Stakam! Herregud, du må da forstå at det bare er Poppe som tuller. Man er jo gal. Ja, men hvorfor fikk du frøken Miller til det? Herregud, hun har da alltid vært overspent. Jeg var visst litt avvisende da hun hilste på meg i går. Er dette helt sant? Æresord. Hånd på hjertet. Og jeg som slo det. Poppe, se hvordan jeg må gå. Ja, jeg ser det. Ser litt gebrokken ut, ja. Forkjølet er jeg også blitt. Og det er deres skyld. Vet de hvor jeg har måttet ligge i natt? Det vet jeg vel. Jeg forsøkte jo å snakke litt om dette her for et øyeblikk siden, men da ville de ikke verve noen ting. De var jo helt utenfor. Jeg har da ikke snakket med dem før i dag. Har de ikke snakket med meg før i dag? Nå begynner ikke pann igjen. Ja, ja, det er jo ikke så å forstå at jeg skal legge meg opp i deres privatliv. Men de må jo også forstå at de kan ikke svime sånn fra blomst til blomst. Det går ikke an å stå i med den ene om dagen og den andre om natten. Jeg forstår godt frøken Miller, ja. Jeg kjenner ingen frøken Miller. Hva er det de sier? Ja, men det var jo frøken Miller som i natt. Stans! Minn meg ikke om det innpåslitende vesene. Men. Poppe, hva sier de til dette? Ja, man får vel nesten si det går slag i slag her. Stopp! Ja. Idiot! Takk i like måte. Hjelp! Doktor, kom med en gang. Er det nervelege, doktor Grå? Man tror det. Nå må de hjelpe meg. Jeg ser dobbelt. Skål. Hvordan ytrer du seg? Jeg syns jeg ser noe jeg ikke ser, men som jeg syns jeg har sett, og som er der, og som ikke er der, allikevel. Hvordan greier de det? Å se dobbelt? Nei, å si alt det på en gang. Det er datt liksom hørt sånn. Det kunne jo være en tanke å forsøke en av mine hormoninsprøytninger. Nei, pappa trenger ingen sprøyter. Han trenger sol og frisk luft. Han må ut og stå på ski. Stå i slalombakken. Stå i slalombakken, jeg? Jeg tror du er rusk, jeg, gutt. Jeg er ikke akrobat. Senior arbeider,
Ja, men gjør de det da? Ja, da bare husk på avpass på langs dette terrenget. Heller ja. Bakken den veien, så heller de den veien. Ja, litt sånn da. Omvendt. Ja, jaha. Ja, men nå husker de på at jeg er portier og ikke ballettdanser, ikke sant? Så blir det så litt... Ja, stram, ikke slapp av. Slapp av, ja. Slapp av. I kroppen og mo i knærne, ikke sant? Slapp i kroppen, mo i knærne, mo til bryst og armer. Jaha. Oh. Det er altså ned der jeg skal da. Og jeg kommer hel ned. Ja da. Bare kjør i vei. Bare kjør på. Ja. Jo. Bare et lite øyeblikk så... Ja. Blå Swix, selvfølgelig. Åh, de er vel ikke sint på meg? Nei, kjære. De kan det ikke for at det glipper. Jeg mener, fordi jeg var så hissig i sted. Åh, de må ikke være sint, hører de. Nei. Når de ber meg om det, så. Åh, tusen takk. Så imøtekommende var det ikke i natt. Jo mindre vi snakker om det, jo bedre... Åh! De har visst gjort et visst inntrykk på meg. Skal vi gå den gule løypen sammen? Nei, takk. Jeg tror jeg vil foretrekke å finne meg en løype helt for meg selv. Sånn, nå tenker jeg det skal gli. Har du sett sånt vær? Ah, det er fint. Også denne utsikten. Nesten som et prospektkort. Så uromantisk du er. Ja, men prospektkort er da pene. Især sånn med kryss på, og her bor vi. Men vet du, du er faktisk mye penere enn noe kort jeg har sett på lenge. Tøys. Det er sant. Når du smiler så minner det meg om en værmelding. Pent vær, frisk bris, solgangsvind på kysten. Litt snø på utsatte stråk. Jeg har tatt den og bare litt med ro. Hvilket nummer var det? På badekarret? Nei, på værelse. Nummer 13. Ja, men de bor jo på nummer 6. Hvorfor har ingen fortalt meg det da? Og jeg beklager så meget, men det er ikke portierens feil. Og han er på liteligheten selv. Bare helt overarbeidet. Ja, sørg for at saken vil bli flyttet over på nummer 6 da. Jeg går og skriver noe kort så lenge. Men glem ikke Bubo Ribetra. Bubo? Ja, Lalla, det gjelder vinters bagasje. Bring den over på nummer 6. Mange takk. Hva er det for en koffert og et vilt dyr de har satt inn til meg, da? Jeg har fått beskjed om å flytte dem over. Åh, hvorfor det? Nei, si det. Hvordan skal jeg vite opp jeg gjør noe, når de andre ikke vet hva de gjør? Nei. Ja, så her har venninnen deres.
hva vil de meg? Vil? Jeg bor her. Sludder, det er jeg som bor her. Nei! Jo! Det var en forferdelig ubehagelig stemme han her. Pakk dem ut, eller ringer jeg til partiet. Ganske overflødig, min herre. Jeg skal selv snakke med ham. Vi må møtes inn i salongen om en liten stund. Og Poppe, sørg for at det blir satt med plass champagne på mitt værelse i aften. Ja vel. Og det går på representasjon? Driftsomkostninger, Poppe. Driftsomkostninger. Ja vel. Driftsomkostninger, ja. Partiet? Vær så god. Hva kan jeg stå til tjeneste med? Et værelse. Nå er jeg blitt kastet ut igjen. Den gang vi har et værelse helt for meg selv. Jeg finner meg ikke å bli kastet frem og tilbake som en pingpongball. Og hvis ikke dette blir ordnet på flyende flekken, så ringer jeg til direksjonen, hotelldirektoratet, reisetrafikkforeningen og klager. Ja, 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 de skal få eget værelse. Svært eget. Mitt eget værelse. Og der er det fire vegger. Og så er det en søt liten dør som går inn der, og et vindu der, og så er det en seng med fire små ben. Og så er det et lite kott borti det ene hjørnet som den søte lille fuglen kan bo i. Og jeg kan ligge i badet, jeg. Ja, det er denne vinters skyld at Poppe er så nervøs. Å, sånne skuespillere. Finner på så mye rart, at. Sånn som nå i går, for eksempel. Hallo? Ja vel. De får Oslo. Vær så snill og fortell deres far at de opptrer som piccolo. Nei, han må ikke vite noe. Hallo? Hvordan har du det, vennen min? Hvorfor har du ikke ringt før? Jeg har ikke hatt tid, pappa. Jeg har hatt så mye å gjøre. Hvordan er denne Poppe, da? Å, han er forferdelig søt og hyggelig. Nei, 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 det skulle jo bare mangle. Ja, mot gjestene naturligvis. Til tross for hallusinasjonene. Nei, men dette blir verre og verre. Og han har rett i det med beltebilen, pappa. Den kommer til å bli veldig populær. Men, nei, å nei, ikke skriv til meg. Nei, ikke gjør det, pappa. Ja, brevet kommer kanskje ikke frem. Hva mener du med det? Nei, nå må jeg bryte, pappa. Det står stor kø utenfor telefonkiosken. Morna! Det var en merkelig samtale. Bestill Hurum, hei! Ja, gjør noe som jeg sier nå, så går det i orden. Hurum, hei, Høyfjellshotell. Det er portieren. Nei, god dag, herr direktør. Nå, hvordan går det? Jo, takk, utmerket. Får jeg snakke med min datter? Sa direktøren datter. Jeg beklager, men her finnes ikke antydning til spor av direktørdatter. Er de gal? Eller forsøker de å være morsom? Jeg er ikke morsom, og jeg har ingen gal datter. Nei, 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 jeg skal da vel ikke snakke med deres datter, jeg skal snakke med min datter. Hvor har de henne? Jeg har myrdet henne, stykket henne opp og latt henne gå gjennom kjøttkvernen. Adjø! Det er det beste jeg har vært. Bestill en billett til Hurumheim med første tog i morgen. Nå har alle gått og lagt seg. Verden for en dag. Nå har jeg vel gjort meg fortjent til en drink. Vil du gi meg det? Ja. Hva skal det være? En sidecar, dry martini, kinkas? En whisky. Whisky skal bli... Seltzer eller soda? Nei, jeg tar den bar, ja. Så kan du ta deg en coca hvis du har lyst på. Sett det på min regning. Tusen takk. Men jeg tror jeg tar en whisky jeg også. Åh? Åh ja, du begynner tidlig, skjønner jeg. Skål da! Skål da. Ja, det kan du se. Du skulle holdt deg til kokken, gutten min. Og ja, nei, se den du. Rutt Granberg. På vei mot Schweiz i sin grønne Mercedes som hun fikk av sin far på sin 21-årsdag. Den kjente hotelldirektøren. Ja, men sa jeg smør. Se her. Ja, så. Er det sånn hun ser ut? Ja, det er noen som har det. Tenk, Schweiz, du. Det er liksom ikke bra nok, dette her mellom bakker og berg ut med havet her hjemme. Å ja, ja, men hun er hjemme nå. Er hun det? Ja. Hvordan vet du det? Ja, det har jeg lest et sted. Å, og så grønn Mercedes. Her sliter vi to livet av, så har jeg ikke råd til å kjøpe oss en folkevogn engang. Men hun er da ganske søt. Ja.
Kanskje litt i minste laget? Ja, men alle kan da ikke være like lange som Poppe. Jo, hun er søt. Det er virkelig et lekkert lite frø. Skjønner du ikke det er noen minnemann? Er det? Hvem da? Katta til Oldfrø. Hva? Ja, jeg mener sånn litt pusete, ikke sant? Nei, tenk. Det synes jeg slett ikke. Ja, men det har da ikke du noe greie på. Du har vel ikke greie på jenter, vel? Du er for ung. Men kan ikke de som er så gammel? Ja, i treden, mener jeg. Lære meg litt om jenter og sånn. Nå ja, det vil du like det. Ja, i vårt fag så må du jo være inne på litt av hvert. Ja. Har du vært forelsket noen gang, Poppe? Ja. Jaha. Jaha, jeg grunner det. Jeg tror ikke sånn på ordentlig. Jeg tror ikke jeg har truffet den rette enda. Hvordan skal hun være det? Hvordan hun skal være? Hun må være lys. Ja, eller mørk. Hun må være høy og slank. Eller luben. Ja. Nei, jeg tror aller helst liten og nett. Men, ja, forresten, det der med utseende har ikke så mye å si. Men det er en ting som hun må være. Hun må være hotellmenneske. Absolutt! Ja, og da skal vi drive et hotell. Et mønsterbruk. Og så skal vi få mange små pikkolor. Ja. Og så skal vi få mange små pikkolider. Ja. Nei, men hvordan er du sitter og tøyser deg, gutt? Det er langt på natt. Du skulle vært i seng og drømt om rødheter for lenge siden. Ja, nei takk. Ikke noe mer av det der. Du tåler ikke mer nå. Så, marsj i seng med deg nå. Skal jeg stenge her, ja. Skål. Nei, men har ikke du gått og lagt enda deg ut? Jeg er på vei nå. Men de der, Poppe, er de ute på aftentur? Nei, jeg bare hentet tingene mine. Jeg hadde jo glemt at jeg hadde overlatt denne vinterværelset mitt. Så nå får jeg gå inn på nummer 6 og legge meg i stedet. God natt, da. God natt, da. Du somler med der inne nå, da. Det spøker på nummer 6, så der kan jeg ikke være. Så jeg får ligge her i natt, hos deg. Men det går ikke det, Poppe. Går ikke? Ta teppet og så re opp og legg deg på gulvet. På gulvet? Ja, har du ikke vært speidergutt da, gutt? Nei. Jo, men kanskje de snorker. Snorker gjør jeg alldeles ikke. Ikke det jeg har hørt i alle fall. Jeg skjønner ingenting, jeg, Poppe. Nei, jeg skjønner ingenting selv her, jeg. Det er noe gærlig her. Enten har dette hotellet krømpa, sånn at det er en gjest for mye og en datter for lite. Noe gærlig er i alle fall. Nå orker jeg simpelthen ikke mer. Jeg må sove. Dypt og trygt og rolig. Som et normalt menneske. Før han får skattekortet sitt. Sive, er det aldri fri å få det? Å, Lalla, kan jeg få ligge hos deg i natt? Men nå får du jammen gi deg, gutt. For å bli tørr bak øra først. Natta. Kom til fjells, kom til pappa, i hjemme han blir tynt og i tykt. Kom til fjells, kom til pappa, her er vinter og ko, er vi en eller to. Kom til fjells, kom til pappa, stakkaren får hverken rist eller ro. Men,
sier vi godnatt.